Ok, gutta. Se tøffe og sint ut. Det på tide å skremme lokalbefolkningen. Jeg vet ikke om jeg greier det. Hvordan blir man sint? Finn kampen I ditt indre! Sett fyr på den! Og la flammene tære seg gjennom innvollene dine og sette blod I kok! Ja, det pleier jeg også å gjøre. Hør her, vi skal få vekk gruvefolka, og vi skal gjøre det uansett hva som kreves. Hør her, drittsekker! På tide å stikke! Fra nå av tilhører denne barn Cooper-gjengen! Tøff I kjeften, ser jeg! Men de imponerer ikke oss! Vi kjent for vår evne til å drikke! Og dette faktisk en limonadebar! Sly, jeg usikker på om dette en god idé! Hvis du tenker limonadedrikkekonkurranse, skal vi tre drikke mot de beste tre drankerne dere har her. Fett nok! Ta meg ned, skyggerbarn! Klar, ferdig, gå! Gå! Vis deg hvor skapet skal stå! Kom igjen! Svelg unna nå! Du greier det! Fokus! Flatt jern! Ned med den, feiging! Kom igjen! Kom igjen, mate! Husk å puste! Ned med det! Oi, mate! Ned med det! Vi vinner. Det juks! Skilpadden sølte mer enn han drakk! Og det bare én ting å gjøre med juksepaver. Skru på gjerdet, Bruce! Vi skal lære dem hva som skjer når man jukser. Dette intenst! Går det bra, Sly? Det går så bra! Bra treff! Oh!
Dette intenst. Går det bra, Sly? Det går så bra. Går det bra, Murray? Jeg sterk! Føl mine destruktive krefter! De gutta kommer ikke tilbake på lenge. Gutter, jeg tror de sparte den største karen til slutt. Han har på den merkelige åndemaska. Han ser ikke helt god ut. Vi må prøve å ta ham sammen. Den masken har store krefter. Kinsa Drogo, Masadax! Få ham over til bomben min, så detonerer jeg den! Ta ham mens han svimmel! Bomben er i posisjon!
Bomben er primet! Den karen var masken. Den stikker av. Vi greide å ordne opp I barn. Men den masken kommer til å fortsette å lage problemer. Vi må ødelegge den.